Hei, jeg er Bjørn Andersson fra Apoteket, og i dag skal jeg vise deg hvordan å opprette en reseptavtale. En reseptavtale passer deg som bruker medisiner eller preparater jevnlig. Da er det veldig lekkert å kunne slippe å gå og passe på reseptene dine, gå og hente det ut på apoteket. Vi gjør jobben for deg, du får det i posten. Inni appen så har vi lagt alt som omhandler bestilling av reseptbelagte preparater i menylinjen her. Klikk deg inn på en reseptavtale, en beskrivelse av hvordan du gjør dette her, og du må begynne å legge ting i handlekurven din. Det kan du enten gjøre hvis du har preparatet, skann det, kommer det rett inn. Du kan søke det opp i medisinbiblioteket eller i Helfo-katalogen, eller så kan du gjøre sånn som jeg har gjort, allerede har lagt inn noen, da kommer de også opp som alternativer her. Og jeg kan velge et preparat og legge det i handlekurven. Og så skrive litt om hvor lenge varer preparatet, det vil også si hvor ofte trenger du å få en levering. Er det hver måned, annenhver måned, hver tredje måned? Det får du opp her. Så skal vi se her, ja. Og så skal vi gå videre til bestillingen. Her legger du inn dette her. Har du vært flink til å opprette kontoen, så kommer også dette her automatisk opp. Og det som også er superlekkert, det er at du kan lage det for barna dine. Da klikker du bare her, personnummeret til barnet, så vil farmasøyten sjekke uansett personnummeret ditt, personnummeret til barnet, sånn at det blir riktig bestilling. Dette her er akkurat som å handle på et vanlig apotek, bare at du får det rett hjemme i posten. Sendes det av gårde, det sjekkes, farmasøyten tar kanskje kontakt med deg i forhold til hvis det skulle være noe, eller om du har noen andre ønsker. Uansett, sett opp en reseptavtale, og lykke til med å slippe å ha kontroll på dette her hver eneste dag, og få det rett hjem i posten.